synes det utbudet av kosttilskudd er dyrt og kanskje litt dårlig her hjemme i Norge? Ta da en harrytur til Svinesund og helsekostbolaget, som ligger lengst inn i gågaten ved gamle veteranen på Svinesund. De er åpent fra 10 til 19, 7 dager i uken, og sortimentet består blant annet av kosttilskudd, treningsklær, hudvårdsprodukter, helsekost og CBD-olje. Her får du ikke bare bedre priser enn hjemme i Norge, men du får også et mye større og sterkere utbud av treningsprodukter. Mange som ikke ønsker å få tak i her hjemme. Med stort og veldig bredt sortiment finner du alltid det du er på jakt etter. Og når man topper det med kunnig personal, personlig service og uslåelige priser, så blir du alltid en meget fornøyd kunde. Helsekostbolaget lagerfører mange anerkjente varer og merker som ellers kan være vanskelig å få kjøpt i Norge. Et godt eksempel er Trained by JP. I august og september måned får du 15% rabatt på alle Trained by JP-produkter om du oppgir kodordet Gymbros. I tillegg har du som alltid også 10% rabatt på resten av sortimentet. Ja. Ådne, det vil jeg ta en prat med. Hallo, ja. Hallo. Back in business. Back in business. Du debuterte i fjor, ikke sant? Stemmer det. Våren i fjor. Våren i fjor. Og det gikk jo bra? Ja, det gikk helt ok. Ja. Det gjorde det. Det ser ut som du har fått på deg litt mer kjøtt siden sist gang. Jeg har spist litt, ja. Ja, du har gjort det. Det har jeg. Hatt en god off-season. Ja, det har vært en veldig produktiv off-season. Hvor mye mer veier du nå enn i fjor når du stilte da? Utifra vekta i morges, så er jeg laveste innveien nå i forhold til laveste innveien siste 12 kilo. Du er 12 kilo opp nå? 12 kilo opp fra i fjor. Så produktiv. Du har spist maten din. Jeg har spist maten min. Det hjelper jo en god del at jeg, i fjor så var jeg jo på en utrolig lang oppkjøring. Jeg var jo 17 måneder på diet på grunn av at jeg fikk korona dagen før jeg egentlig skulle stille høsten 2021. Så det var jo en lavere vekt enn jeg egentlig skulle være der da. Så om det er 12 kilo med muskelmasse, det skal ikke jeg skryte av meg. Nei, 12 kilo i 12 kilo. 12 kilo 17 måneder, jeg lurer på om det er noen form for rekord, ja. Det kan bare jeg startet på diet. Den oppkjøringen til i fjor startet jeg på diet i januar 2021. Og så stilte jeg vel i april 2022. Endte jeg opp og sen. Long time coming. Det var ikke gøy. Nei, det skjønner jeg. Så nå ble det en rolig 8 måneder oppkjøring. Ja, 8 måneder er ganske langt bare det da. Ja, jeg startet rolig i februar, så jeg liker å ha ganske god tid. Hvor mye har du gått ned på under denne preppen da, fra peak of season til nå? 13 kilo, tror jeg. Ja, det er ikke så ille. Nei. Hvor høy er du? Rett under 1,80, noe av det. Ja. Det er ikke så gjerlig. Nei, så tror det blir bra. Tror det blir en litt annen fysikk i året. Ja, jeg har jo sett bilder av deg. Det ser jævlig bra ut, altså. Formen ser veldig bra ut også. Ser ut som den er enda bedre enn i fjor. Ja, det... Klar, mer muskelmasse gjør jo også at du ser ja, hardere ut, ikke sant? Ja. Nei, jeg er mye bedre form i år enn i fjor, egentlig, ja. Det har slått en god del mer i beina i år, og da litt mer modenhet i muskulaturen hjelper jo mye på det. Så det babyfettet er av, på en måte. Så. Jeg spurte Dan i stedet, det var han som coachet deg, da sa han at du styr deg selv, egentlig. Ja, jeg er 99% selvdrevet, egentlig. Det er greit at jeg bruker Dan som et andre par øyne, for som alle andre så blir man blind på seg selv på slutten. Ja, han sa han må sette deg på plass iblant. Ja, innimellom så kan man trenger noen rundt seg som er ærlig og som sier når man har dårlig tid, har god tid, pusher seg for hardt. Det er liksom å ha et andre par øyne er viktig for alle, så uansett hvor mye du vet, så man vet aldri nok. Just det som du sier, det å pushe seg selv for hardt, det vet jeg,
med egen erfaring at det är mycket enklare att pusha sig själv ja. För hårt egentligen. Ja, att du kör dig själv i källaren rätt och slett. Det är många som har gått i den fällan och hamnat allt för tidigt ut och bara tappa muskelmassa i många veckor i förkant. Så det är ju det att ha folk runt sig som är ärliga och som man kan bruka som ett andra par ögon är väldigt viktigt på något sätt. Och poseringar och det som är det sitter på plats. Ja. Ska tro det. Övd nog. Jag har så mycket energi. Vill se det. Vi får nog se imorgon. Det är nog inte akkurat så väldigt spännande poseringar men så ser jag akkurat. Någon planer vidare sån jag tänker på eventuellt gå upp en klass eller något sånt. Vi får se. Det blir nog en lite längre off-season. Så det blir nog mest sannsynlig inte att still för sent 2024-2025 perioden. Så jag tar mig en god off-season och så får vi se hur jag ender upp till slut. Lägger på det 12 kilo till? Ja, hvis jeg får til det, så gjerne det. Da blir det en åpen bygging til slutt. Ikke sant? Nei, jeg tar det som det kommer. Jeg skal jo selvfølgelig bare vokse så mye som mulig på det året. Så der jeg passer inn. Jeg føler jo at jeg har en veldig fin menneskefysikk ramme. Absolutt. Så der, om jeg går den retningen, eventuelt kikker litt på NPC, det får vi se. Det er jo veldig fristende, den retningen også. Selvfølgelig. Så vi får se. Det gjør meg ferdig med det her før jeg begynner å legge planer videre. Ja. Det var egentlig mitt neste spørsmål, sånn langsiktige planer, men du svarte jo egentlig på det. Det er NPC og kanskje en proff. Det blir jo fort det. Ja. Du har i hvert fall klare, eller hva skal jeg si, høye mål. Du har store mål i sporten. Du har ikke lyst til å gi deg med dette, liksom? Nei, jeg er ung. Jeg har god tid på meg. Det er liksom noe jeg sliter med å fortelle meg selv, da. Det er å huske på at jeg er fortsatt ung. Jeg har mange år igjen, så jeg har ikke dårlig tid. Jeg må ikke bli best med en gang. Det sliter jeg litt med, så jeg har god tid, og så må jeg bare ta tida til å bli så bra som mulig. Så hvor det ender opp, det får vi bare vente og se. Er du fortsatt junior, eller? Ja, så stiller junior i år. Siste året som junior? Siste året i junior. Ja, da har du i hvert fall god tid. Ja, så 22 år. Og det blir da Sandefjord nå, og så blir det NM om to uker, Kristiansand. Blir det noe mer planer deretter? Om du nå skulle bli kvalifisert i VM eller noe sånt, kjører du det da? Da blir det VM. Planen var at jeg egentlig hadde lyst til å føre på nordisk. Men noen gluppinger der hadde bestemt seg for å droppe hele mensfysikklassen. Så det er ikke mensfysikk på... Det er ikke mensfysikk? Hele nordiske mesterskapet så er ikke mensfysikk. Og ved en eller annen rar grunn. Så... Yes. Du får prøve å trekke inn og tråde og få tilbake det, så færer jeg til Finland. Men det er jo... Silje Stelander ville jo egentlig at jeg skal i Classic Bodybuilding og reise til Finland, men vi får se. Blir det en VM-plass, så må jeg nesten prioritere det. At jeg ikke tyner meg 100% ned i stripa i ræva form. Og offre litt i overkroppen hvis jeg skal til VM. Men vi får se. Jeg vet jo at det er jo... Gaspen Better Bodies er jo uka etter NM. Påmeldingen der er jo fortsatt åpen når NM er ferdig. Så vi får se. Hvis det ikke blir en VM-plass, så kan det plutselig hende at jeg dukker opp der. Så kult! Så vi får se. Masse lykke til i morgen. Tusen takk!